Det gleder meg at også representanten Martin Kolberg tar for gitt at det blir regjeringsskifte i 2013. Jeg merker meg imidlertid at når han ser utover Europa og snakker om land med stor gjeld, så glemmer han å legge til at de fleste av dem er sosialdemokratisk styrt, mens det borgerlig styrte Sverige nå går mot overskudd, jobber seg ut av krisen, og skattereduksjoner har bidratt til at mange av de som sto utenfor arbeidsmarkedet nå er på vei inn i jobbmarkedet. Så til oljepengebruken. De tallene som Kolberg bruker, er totalt uten relevans i denne debatten. Fordi at han vil kunne bruke tilsvarende tall som viser at økningen på alle andre poster har vært omtrent like stor. Prioriterer man alt, så prioriterer man intet. Det NHO har dokumentert, det er at mens 9 av 10 kroner av det økte handlingsrommet i vår regjeringstid gikk til kunnskap, samferdsel og vekstskapende arbeids- og skattelettelser, så har kun 2 av 10 kroner gått til tilsvarende i denne perioden. Er Martin Kolberg uenig med sentralbanksjefen når han påpeker at denne biten av handlingsregelen har kommet noe i bakgrunnen under den rød-grønne regjeringen, nemlig å skape vekst gjennom oljepengebruken? Representanten Kolberg til svar. Ja. Selvsagt er det ikke slik at jeg tar for gitt at de borgerlige partiene skal vinne neste valg. Jeg bare peker på hva som er konsekvensene i tilfellet. Når det gjelder Sverige, så er det det å si at jeg hører hva som blir sagt om tallene. Men jeg la merke til at både representanten Solberg og representanten Sanner var nødt til å holde seg til prognoser for å få dokumentert utviklingen i Sverige. Ikke de faktiske tallene. Fordi tallene er at de har en dobbelt så høy arbeidsledighet som i Norge, og har en enorm ungdomsarbeidsledighet. Og, ja, den går på vei nedover, men det er en prognose. Faktum i dag, som vi forholder oss til, Sanner, er nemlig det motsatte. Og at velferdsordningene i Sverige nå er under voldsomt press, på grunn av underfinansiering av den borgerlige regjering. Så den betaler en veldig høy pris for at de skal få en såkalt vekstindeks. Det er jo begynnelsen på utviklingen av Forskjells-Sverige. Og det er det som demonteringen av det som ble kalt for folkehemme. Så det er det som er situasjonen i Sverige, og ikke noe annet enn det.